Hvem er best? Quality muffin eller large? Dere bestemmer. Hei sånn, takk for at du så på denne lille videoen fra klatreparken som heter Klatting på grensen. Det var en ganske kort video, jeg beklager for det. Jeg fikk ikke filmet inn der så mye, og vi var veldig opptatt med å klatre, og jeg prøvde å ta pause fra YouTube, men jeg klarte det ikke. Så nå ser jeg sikkert kjempesvett ut, jeg vet ikke. Jeg har vært ute og jogga nå etter å ha filmet i, eller jeg har redigert i 10 timer i dag, laget videoer for resten av uka, så det kommer videoer hver dag nå frem til søndag. Ja, hver dag, til og med søndag, klokka 10 hver morgen, så følg med, så kommer det masse artige videoer, jeg lover dere, dem er kjempebra, og gleder dere, det blir bra. Husk å like, kommentere og abonnere, vi snakkes!